Finn et rolig sted, der du kan sitte eller ligge, uten at du blir forstyrret av andre mens du nå gjennomfører denne pusteøvelsen. Hvis du sitter, så sett deg godt til rette i en stol, og ha gjerne helt strak rygg, hag og tippe litt fremover, ha begge beinene planta nede i gulvet, og la armene hvile opp på lårene dine. Og hvis du ønsker å ligge, så sørg for at du ligger så behagelig som mulig. Lukk gjerne øynene dine, hvis du synes at det er ok. Hvis du ikke ønsker å ha øynene dine lukket, så kan du ha de åpne, men prøv å la blikket være litt ufokusert, og bare se litt skrått fremover i rommet. Legg merke til pusten din. Legg merke til hvordan pusten går inn gjennom nasen, ned i brystet, ned i magen, der han vender rundt og kommer tilbake igjen. Legg merke til hvordan pusten går inn gjennom nasen, ned i brystet, ned i magen og ut igjen. Kanskje at tankene strømmer på mens du sitter eller ligger her. Og det er helt ok. Vi kan ikke stoppe tankene. Men det vi kan gjøre er å ikke gi dem oppmerksomhet. Vi observerer at tankene er til stede. Vi observerer dem helt nøytralt, uten å ta stilling til dem, uten å dømme dem. Vi lar de fare forbi, mens vi vender oppmerksomheten vennlig, men bestemt tilbake til pusten. Og bare legg merke til hvordan pusten går inn gjennom nasen, ned i brystet, ned i magen og ut igjen. Følelser som oppstår i deg. Eller kanskje oppdager du noen fysiske fornemmelser rundt i kroppen nå når du vender fokuset innover deg selv. Og det er jo helt ok. Bare la følelsene og fornemmelsene være der de er. Vi observerer de helt nøytralt, uten å ta stilling til om det er en dårlig følelse, eller om det er en god følelse. Følelsene er der, men vi vender oppmerksomheten tilbake til pusten, og legger bare merke til hvordan pusten går inn gjennom nasen, ned i brystet, ned i magen, og ut igjen. Vi skal nå etablere kontakt med pusteankeret. Pusteankeret er det stedet i kroppen der du kan vende tilbake når du trenger å finne pusten din. Og pusten er den som forankrer oss i øyeblikket her og nå. Kanskje er ditt pusteanker i punktet rett under nesen, der luften går inn? Eller er pusteankeret ditt i brystet? Eller i magen?
forskjellig fra person til person. Kjenn etter hvor du har ditt pusteanker. Du vil oppleve at tanker og følelser strømmer på og ønsker å forstyrre ofte. Og det er helt ok. Men hver gang vi kjenner at oppmerksomheten vår blir dratt av sted mot en tanke, mot en følelse, så bare observer med den tanken eller den følelsen. Så finner vi pusteankeret og er tilbake i pusten. Du trenger ikke å endre pusten din. Sånn som pusten er, det er akkurat sånn den skal være. Kanskje syns du at du puster fort. Kanskje puster du seint. Bare legg merke til hvordan din pust er. Puste inn, så kan du prøve å forestille deg at du puster inn, og kroppen din blir fylt opp av en ny, god, varm energi som virveler rundt i hele kroppen din. Du puster inn og kjenner en ny, varme, god energi virveler rundt og sprer seg gjennom hele kroppen. Ifra toppen av hodet stråler den og virvler ned gjennom hodet, halsen, nakke, skuldre, armer, bryst. Ned i mage, rygg, baken, hofte, lår, kne, legge og fotsåler. Hele kroppen fylles av en ny, god og varme energi. Puste ut, så kan du prøve å forestille deg at du kjenner deg enda mer avslappet, og at du går enda dypere inn i deg selv og inn i ditt stille rom. Finn ditt pustanker. Puste inn, kjenne energien virvle rundt i kroppen. Og du puster ut og kjenner at du går enda dypere inn i ditt stille rom. Du er totalt avslappa i hele kroppen.
lys til anker. Du puster inn, kjenner energien brer seg i kroppen, og du puster ut og kjenner at du er så avslappet, at du er inni ditt stille indre rom. Vi skal nå gå mot en avslutning av denne pusteøvelsen her. Dype inn og utpust. Og kjenn etter hvor denne øvelsen har gjort for deg i dag. Og når du er klar, så åpner du øynene dine igjen, og du er til stede igjen, i dette rommet her, akkurat her og nå.